så lite tid igjen. Vi har også med oss Henning Danielsen som ekspert gjennom denne halvtimen. Vil du si at det er unødvendig av Kiel å gi bort denne seieren? Det er alltid unødvendig når det på overtid. Men vi pratet om det litt her I sted. Jeg synes at de går ikke for 2-0, sånn som jeg ser det. Og de går heller ikke for å trygge ledelsen, sånn som de kanskje skulle ha gjort. Så kanskje skal vi litt på kontoen for... urutinert coaching eller noe sånt. Altså. Jeg ser ikke noen klare instruksjoner om hva de skal gjøre, og de tar ikke tak I selv. Så det er ikke ufortjent med en I henne her, som du ser det? Nei, altså like før Kiel skår 1-0, så har jo en dobbeltsjanse som helt eventyrlig. Så, men Kiel produserer bra med sjanser I andre gang, det skal vi huske på. De har jo 6 sjanser etter det jeg har på blokka mi, så det jo surt når det skjer på overtid, men totalt ufortjent det ikke. Burde Kiel ha punktert denne kampen tidligere? Ja, så det liksom Henning sier at det blir liksom ikke noe... Man sitter ikke med følelsen som sagt at de går etter 2-0, og jeg synes ikke de trykker såpass at du sitter og venter på at spikeren kommer I kista heller. Men hvis du ser hele kampen over under ett, så synes jeg det er en forholdsvis jevn fotballkamp også, og disse tingene her skjer hele tiden til stadighet, at man slipper inn mål på overtid. Og det klart at da kommer det kanskje litt høye skuldre, det kommer litt nerver, og man har kanskje ikke med seg all den skjørteliten I bagasjen som man, etter de to tapene som har vært heller, og da kan det skje. Så sånn det. Det slik du også ser det som skjer her? Ja, altså det har jo vært to bortekamper som selvsagt ikke har vært bra, hverken poengmessig eller prestasjonsmessig den siste. Så det klart at det ikke stilt med skjørtelit, det det ikke. Men jeg synes jo at de hever seg... I andre omgang. Da det både sjansemessig og fotballmessig mye. Vi skal invitere inn neste gjest her I Fotballekstra Studio. Kiel-trener Per Brogeland. Det bare å tre inn. Ja. Hva dine ord om kampen 1-1 hjemme mot Hødd? Nei, jeg skuffet over det. Og særlig når det skjer på den måten helt på slutten, når du, at du mister seieren, så det jo et ekstra I det. Kampen var helt I dommeren blåser han, så det var bare sånn det endte. Ikke spillerne dine helt med på slutten her? Det derfor det glipper? Nei, altså jeg synes vi for lite med gjennom store deler av kampen, ja. Vi ikke fornøyde med det som blir prestert. Jeg synes, selv om Hødd ikke skaper all verden av målsjanser, så det usikkerhet. Vi alt for dårlig igjen mot den defensivt, både I luftrommet og langs bakken. De går for lett forbi oss, Så for trøsten at de skaper veldig få målsjanser. Der var vi litt mer på I dag, synes jeg, I forhold til forrige gang, for da skaper vi ingenting. I dag så skaper vi en del målsjanser, men både offensivt og defensivt, så vi et godt stykke unna det jeg kan forvente. Hva årsaken til det? Nei, det har vel noe med at du skal prestere når det gjelder, og at det seriekamp og de tingene der sånn, så forløpig så har vi ikke klart å være oppe på det nivået jeg føler og tror og mener at vi skal være på, så... Det har noe med at det konkurranse, det er Adecco-liga-kamp, det serietorgen det står om. Og det klart, da ser det ut som spillerne ikke klarer å ta ut nok I forhold til hva de egentlig skal prestere. Hva kan du gjøre for å bedre på akkurat det? Nei, det går nok en del på det mentale, og etter to bortekamp hvor vi ikke har prestert, så jeg selvfølgelig spent I dag. Vi løfter oss en del, men fortsatt så det et stykke igjen. Vi må jobbe med det både mentalt og på treningen I forhold til det å prestere. Når det konkurranse. Vi har jobbet en god del med det I forhold til å snakke mer I laget. Vi tok opp I pausen. Det var ganske høyt volum på pratingen I pausen I forhold til at alt for få spillere hadde glemt seg på I første omgang. Nettopp med det å hjelpe hverandre, snakke hverandre gode og så videre. Så jeg synes at vi klarer å komme oss ut I andre omgang og heve oss en god del. Men summa summarum så vi, føler jeg, et godt stykke unna der vi skal være. I den første omgangen så var det et godt første kvarter. Dere begynner med mye vilje og interesse. Det gjør det også I andre omgang, men I andre omgang så klarer dere å holde på det lenger, altså en større periode av omgangen. Hva det som annerledes med den andre omgangen? Nei, det det som du sier at vi tar og holder litt mer I ballen. Jeg synes fremdeles at vi har et passningsspill som ikke bra nå. Både passningen og mottaket for dårlig. Vi mister ballen for lett, som gjør at vi må løpe hjem igjen. Og rytmen I angrepsspillet våre, selv om vi skaper en del målsjanser, så ikke rytmen god nok. Det går selvfølgelig både på valg og teknisk utførelse, men spesielt timing, rytme, mottak, passning, gjør at vi rett og slett ikke gode nok I vårt eget passningsspill.
Hva skal til for at dere klarer å holde den gode perioden I 90 hele minutter? Nei, vi må jo først og fremst fokusere på at, at vi greier I noen deler av kampen, og så det selvfølgelig utfordringen å greie det over lengre perioder I en fotballkamp. Det sånn at fotball at det svinger litt, men vi må selvfølgelig være opptatt av at det vi presterer forløpig ikke holder I en hel fotballkamp. Og det har vi vist seg tidligere, og også første kampen mot Mjøndalen så åpner vi veldig bra første kvarteret, sånn som vi gjorde I dag egentlig, hadde vi gode angrep. Men så faller vi litt ned igjen, og vi mangler kanskje noen litt lederskikkelse, ledertyper, noen flere som står frem, noen som tar tak, noen som går på det mentale, skaper trygghet ut på banen. Der mangler vi noen skikkelige herrførere som både defensivt og offensivt kan hjelpe til å styre en del av spillet. Det litt lettere på trening, hvor vi kan stoppe spillet, hvor trenere kan gå inn og coache og så videre. Når det kamp, så jo spillere litt mer overlatt I seg selv, og der mangler vi nok en del både erfaring, rutine og lederpersoner som kan holde tak i spillerne. Mm. Lyspunkt selvfølgelig jo at Magnus Solum kommer inn på, og bruker ikke mange minutter før han skårer sitt første mål. Nei, han har jo litt nese for mål, da. Vi setter han inn på, for han en spennende spiller, litt annerledes enn Kim Holmen, da, eller veldig mye annerledes. Ikke en sånn typisk bakgrunnsspiss, men han god foran mål, han god til å holde I ballen, god I mottaket, og han en god avslutter. Så det han gjør på den scoringen og såpass fersk spiller, så det veldig bra, veldig bra innom. Dette var jo en kamp der man håpet å kanskje kunne regne med tre poeng, men hva tar du med deg annet av det som var positivt fra I dag inn mot det som neste en cupkamp? Så det perioder I spillet hvor vi gjør det brukbart. Og jeg synes også innstilling av spilleren kan ikke ta det på at vi ikke jobber nok, og det for dårlig innsats og for lite løping og så videre. Det ikke der det ligger, men det både forståelsen av spillet og det å få til bedre prestasjoner, både offensivt og defensivt, det der utfordringen ligger. Men spillere kan ikke klage på sånn innstillingsmessig, arbeidsmessig og de tingene der sånn. Det ingen som slutter unna her sånn, men de lykkes ikke forløpig over lengre tid, og det klart, det må jo selvfølgelig utvikle. Og etter det så blir det en antageligvis en ny tøff match borte mot Sandefjord. Hvordan skal dere lade opp til den? Nei, det har jeg ikke tenkt på enda. Det får komme nå. Det en cupkamp imellom, og vi må trene godt hele veien, og vi har jo konkurranse I lag I stallen, vi har lite skader, og Adim holdt jo bra nå også, så sånn sett så det bra at det konkurranse I stallen vår, for all del. Og vi ser også, sånn som Magnus kommer inn på I dag, at de unge spillerne, de blomster de. Så, men samtidig så trenger nok en del av de litt tid på seg til å få satt dette laget her sånn. Så, men jeg tror det sånne kamper det blir. Det tett og jevnt I Adecco-ligaen, og sånn tror jeg det blir hele veien. Dessverre bare ett poeng I dag, men tusen takk til deg, Kiel-trener Per Brogeland. Morten Kristiansen, hva din reaksjon på det du hører Brogeland si her nå? Nei, for så vidt, jeg holdt på å sagt helt enig med han I det. Jeg tror han inne på et veldig viktig poeng der I forhold til at klubben eller laget mangler de her klare lederskikkelsene. Det har jeg vært inne på litt grann I forkant av sesongen her også, at det ingen klare herrfører der. Det går, du har til en viss grad Samir Fastlagers og Arnar, men noe særlig mer det blir litt sånn stikke huet I sanda når det går imot, og det minner meg veldig, som vi sa her I sted, om 2008-sesongen, som også Kiel hadde en bra stall, begynte litt dårlig, og da blir det litt å gjemme seg bak ryggen på hverandre. Jeg tror de trenger noen som virkelig kunne stått frem og lagt igjen tenner I garderoben og gått ut og klinket til. Hvor skal man finne de herførerne hen da? De som kan bide et tenner ekstra sammen og løfte resten? Jeg tror ikke det noe man bare finner sånn. Altså enten du det, eller så du det ikke. Jeg tror det litt sånn. Og, den gruppa som her sikkert veldig homogen og trivelig og hyggelig og alt det der. Men som sagt... hver og en må jo bare gå I seg selv og prøve å bidra litt mer I forhold til jeg hører ikke så veldig mange andre enn Førsund som prater ut på her for eksempel så det sikkert flere som kan bidra med litt ting rundt det. Så det litt å hente I det man allerede har? Selvfølgelig. Folk må gi litt mer av seg selv på den biten der. Vi har fått inn neste gjest I studio, en debutant, Magnus Solum. God dag. Du gratulerer med mål og åpnet skåringskontoen. Ja, takk for det. Beskriv målet ditt, 1-0. Nei, det vel en toppspiller, og så det han Kristian også som flekker meg gjennom, og så det en mot en keeper. Så det en enkel greie. Så enkelt kan det gjøres? Ja.
Det ble nesten et andre mål på det der også. Hvordan opplevde du det? Nei, det ble det. Det er Adam som spiller med ham, så er det et... ja, det er en stangskudd da. Keeper toucher, så vi stemmer. Så det vi har mange sjanser, og vi kan punktere matchen også. Det står lenge ut at du ble dagens matchvinner, men så ryker den på slutten. Hvordan opplever du det? Nei, det er klart det er veldig skuffende. Det er veldig skuffende. Mm. Så vi jobber jo, jeg føler jo at vi, som sagt, kan punktere matchen da. Mm. Men så får de. Er det slik at du også er russ i år? Ja, jeg er russ. Og i går var det russeskip, tok du det litt pent, eller? Ja, jeg tok det veldig pent. Det kan være greit, men det var kanskje verdt det når kampen i dag ble sånn som den ble. Det var verdt det, var vel verdt det. Du unner deg en liten feiring nå? Ja, en liten kanskje, men det blir ikke noen store greier, tror jeg. Ok, du gratulerer med debut og med mål. Tusen takk. Vi skal tilbake til eksperten her. Hvis vi skal si litt om det Magnus Solum fikk vist seg frem i dag, hva kan vi si om det? Nei, han gjør det han klart best på, nemlig å score mål. Han har jo, Magnus har jo vært stort talent i klubben her i mange år, og var jo med oss allerede 2009 i oppkjøringen der med Tom Nordli. Har dessverre vært en del skadet, og sliter litt med det, men har noe så sjelden som spisskompetansen sin i 16, eller i boksen, og rett og slett få ballen i mål, og har vært en notorisk målscorer på B-lag, juniorlag og sånne ting, og mangler nok litt grann på duellspillet sitt og timing og sånne ting enda, men det tror jeg kommer, og etter hvert som han får spilletid, så er jeg ganske sikker på at det er en spiller som kommer til å score ganske mye mål for Kiel i fremtiden, hvis han holder seg skadefri. Er det en mann som kanskje bør få muligheten til å starte noen kamper i løpet av sesongen? Ja, det synes jeg absolutt. Altså, klubben har en målsetning om å bruke unge gutter og utvikle dem videre og satse på de, så det er klart at det er naturlig at han som er et av de største talentene her banker hardt på døra etter hvert. Mm. Fotball Ekstra. Altså mål fra debutanten Magnus Solum i dag, en annen av kampens profiler som ble også kåret til banens beste. Adam Guven, god kveld. Hvordan opplever du denne kampen? Det er selvsagt som et ny opprykket lag, og det er aggressivt og vil vise frem og vil jobbe hardt. Det er han god på, og det blir tøff match, men jeg føler på at vi var bedre enn de. Dette er en ny god kamp der du skaper mye, og særlig første omgang er den offensive kraften til Kiel. Er du rett og slett i toppform nå, eller? Ja, det er så bortsett. Jeg har vært skadet i to uker nå, nesten. Jeg har slitt litt med akkurat svart på å trene så mye, så jeg merket litt bygget i dag med utholdenhetsmessig. Jeg prøvde å jobbe meg inn da, men ellers så føler jeg meg ganske bra på. Men det går greit å gjennomføre 90 minutter? Ja, det gikk greit i dag. Og nå er du stort sett tilbake for fullt? Ja, det kan man si. Du, i første omgang så skaper du veldig mye alene. Bærer du mye av det offensive ansvaret for Kiel i perioder som det? Altså, det er, jeg spiller jo mellom, jeg er jo mer som mellomromspiller, mellom midtbanen og spiss da. Mm. Og det meste går gjennom der, og hvis jeg klarer å prestere der, så er det nok jeg er litt dyktig åpen. Ingen mål i dag, men det har vært fryktelig nære flere ganger. Kommer flere mål signert til Adam Guven, hvis du fortsetter sånn? Ja, det kommer nok flere mål. Tusen takk til deg. Og ja, Henning Danielsen, hva kan du si om Adam Guven og det han presterer i dag? Nei, første gang så synes jeg at det er han som bærer laget offensivt. Og det så vel tydelig forrige gang mot Nybergsund at Kiel mangler Adam Guven. Og det er litt skremmende for Kiel sin del, og samtidig så er det jo moro å se at han er såpass bra. Etter min mening så er det en av de beste spillere i første divisjon. Nøkkelspiller for Kiel hvis de skal plukke poeng i år? Ja, absolutt. Det er enig med Henning. Han er en av de absolutt beste spillere i hele divisjonen. Og, må nok bære en tung bør, tror jeg, utover her for å på måte fortsette å levere og score en del mål. Han skårte vel ganske mange i fjor også, men det ligger vel ikke rett for at han kunne score faktisk enda flere i år.
Men hva, hva er det da som gjør at når resten av laget faller 1 og 2 og 3 har katt av dem gul?